Gutter og jenter, velkommen til Nerdgata. I dag med et litt annet format. Hovedsakelig, jeg vet da faen hva som skjedde her, men noe har i hvert fall knotet seg til med layerene mine. Så det var jo en veldig god, god start. Men vi har fått det som er kanskje det viktigste å få fram her, det er at vi har fått en substitutt. God dag, kjære. Hvordan er det vi skal si det navnet? Dulixia, Delixia, eller Kasper? Ja, eller Kasper, ja. Eller Kasper. Kasper fungerer også. Jeg ser at jeg har knotet til noe jævlig på screensen min. Ertsjø, der var den i orden. Så imens at jeg knot med det, så kan jo du fortelle litt kort hvem er Kasper for noe? Jo, Kasper, nei, jeg er en gutt på 25, bor i Oslo, driver veldig mye med, hva er det, 3D-design og egentlig gameplay på YouTube, egentlig. Begynte egentlig med ren gameplay uten noe kommentar over eller kommentering på, og så fant jeg ut at jeg fant ut å begynne med norsk kommentator på YouTube av MMO-spill, som jeg mest spiller. Mm-hmm. Så det er egentlig det jeg. Det er meg. Det er du, ja. Stemmer. Du har jo vært ganske aktiv innenfor norsk norsk YouTube-community. Ja. Der har vi jo fått sett litt forskjellig fra deg, spesielt innenfor 3D, som kanskje er veldig interessant for veldig mange. Skal ikke du ta oss og starte egentlig med å fortelle litt sånn, hvordan egentlig du kom i gang med det her med 3D, og hvordan kom du deg til det nivået som du er på i dag da? Ja, hva skal jeg si da? Altså, jeg 25, så jeg begynte, jeg tror jeg begynte når jeg var 14-15 år. Da drev jeg veldig mye med, ikke 3D generelt, men modellering av RC da, helikopter, fly og sånne ting. Så jeg bygde sammen det, og det har kanskje ikke så mye med 3D, men de tegningene på visse modeller, de er helt fantastiske. Så når jeg begynte på da videregående, så tenkte jeg ta mediaskolen da, sånn litt rundt omkring det. Så jeg lærte litt innenfor alt mulig. Ja, stemmer. Og når det da litt lengre, så fant jeg ut at dette var noe jeg hadde lyst til å gjøre. Så jeg gikk på da en privat 3D-design-skole. Aha! Og det er egentlig der jeg begynte med da. Altså jeg driver mest med sånn modellering av biler, bygninger, sånne naturlige ting da, ikke mer 3D-tekster da. Ja, ok, stemmer. Men for jeg tenkte, egentlig så hadde jeg et annet rekkefølge på det her, men vi er så godt i gang, Kasper, så vi tar en liten titt på noe av det du har gjort da. Det første jeg har funnet frem her fra en mail som du har sendt meg, som jeg dessverre ikke forteller å zoome inn på noe med den, en eller annen rar grunn, det er ikke noe jeg. Det er i hvert fall du har en rakett her da, som du da har laget, og liksom, kan ikke du fortelle litt om hvordan er egentlig man kommer frem til et sånt her design? Hvordan er din tankegang og arbeids, altså workflowen din i forhold til å lage noe sånn som det her da, for eksempel? Ja, altså, du sier på den raketten du har nå i bakgrunnen, den er, det har, normalt så jobber jeg etter noe som heter blueprint, som er en måte en tegning, en skjelett-tegning av en, eventuelt, en modell du skal bygge da, som du vil bygge opp og tegne da, men det her er mer en rakett. Grunnen til ikke jeg fant ut at jeg har lyst til å lage den raketten, er egentlig fordi at jeg har lyst til å se hva jeg kunne og hva jeg ikke kan. Så jeg begynte egentlig å bare sitte med trekanten, som er da, såkalt kroppen, som er på det rakettene, og så begynte jeg bare å forme den, og så tenkte jeg, oi, fikk jeg en ganske kul form, og så fant jeg ut at det kanskje skal bli en rakett, men skal det bli en moderne rakett, eller ikke? Ja, stemmer. Og dette er jo ikke typisk en moderne rakett, dette er mer en cartoon-tegneserie-rakett, hvis du ser det. Mm.
Men altså, det er greit å kanskje lage noe som er fantasibasert og sånne ting, men det å fortelle noe som er realistisk er jo også... Altså, personlig så ble jeg veldig imponert over sånt type arbeid da. Så hvis vi da går over på den andre type skalaen, her har du da, du har laget en rakett som du snakket om, og som vi tok en liten titt på, men så her har du også laget det, et veldig fin komposisjon av en sniper her. Ja. Og det her er da også en, altså nok en gang et blueprint-arbeid, eller? Nei, dette er ikke en blueprint. Dette er også faktisk en som kommer da fra hjernen min da. Der er det litt mer rakett har den raketten du så på i stad, den tok meg ikke så veldig lang tid. Derimot denne her tar en fort en time å sette sammen. Mm-hmm. Den er veldig flat for å gjøre min jobb lettere, men det er veldig mye detail i den. Litt mer, hva skal jeg si, mer i stedet for å sette på veldig faste deler som kub, rundinger og sånne ting. Her har du mer at du har en sylinder, og så har jeg begynt å da tegne opp selv da. Da sier raiden da. Og siktet er jo tegnet opp, det er ikke noe som helt finnes i et 3D-program da. Nei, stemmer. Men altså, når du har liksom, når du har sånne type kunnskaper da, altså det blir naturlig da, altså du er gamer, du er interessert i gaming og gameplay, og du er 3D-designer, hvor kort er veien egentlig over til det å begynne å lage ting i spill? Har du noen erfaring med det, for eksempel? Altså, når det kommer til spill, jeg har prøvd. Jeg er ikke så veldig flink innenfor scripting og koding inni spill, men da har holdt på litt da, med 3D-design, altså, så er det ikke så veldig vanskelig å da, designe en modell i et spill. Det er egentlig bare å ha riktig program og kunne da formatere over den filen du bruker til eventuelt det du trenger til å huske. Ja, stemmer. Har du blitt kontaktet av noen, for så vidt, for utenom meg? Nei, altså, jeg fikk et tilbud faktisk av en kompis av meg, å være med han til Japan en eller annen grunn, men jeg takket jo nei til det. Åh, hvorfor det? Det hørtes jo aldri spennende ut. Altså, han er jo veldig mye mer flinkere enn meg, fordi han har gjennomført sin 3D der, og han har studert i Japan, innenfor 3D-design, spillmaker da. Tøft. Og han har jo sett litt på hva jeg gjør, og han hadde lyst mer å ha med meg og kanskje hjelpe til. Altså at jeg hjelper han litt, at jeg avlaster han litt med oppgaver da. Ok, stemmer. Det som går litt igjen her, det er jo at mye av arbeidet ditt er litt sånn her, mye av det er våpen. Hvis du ser på denne maskinen, altså du har laget en som du har kalt for HK416. Her, ser ut som en M4, M14 med noe silencer og litt sånne her ting. Ja. Er det noen spesiell grunn til at du faller for det å lage våpen? Nei, altså, grunnen til at jeg har de våpene er egentlig fordi jeg spurte folk hva de ville at jeg skulle lage. Mm. Og da var det veldig mange folk i da norske YouTube-community, så det er en norsk community på Facebook. Og da var det veldig mange som skrev at jeg skulle lage våpen. Det var veldig, veldig få som faktisk skrev noe annet enn våpen da. Mm. Og den HK416, sånn er da, hvis jeg husker riktig, skal såkalt være en av de nye militærvåpene. Jeg er ikke helt inne der da. Mm. Men grunnen til at jeg lagde dette bildet her, det er fordi her vil jeg vise da hva jeg kan, mine ferdigheter. Og som du ser, så ser den veldig, veldig realistisk ut. Mm. Og det er på grunn av at man bruker noe, en spesiell material som heter X-ray, nei, jo, nei, X, jo, X, nei, V-ray heter det. V-ray, ja. Mm. Det gjør at fargene og det du modellerer skal på en måte være så ekte som mulig. Mm, mm. Hei til alle sammen som ser på forresten. I dag, så, for de som ikke har fått med seg, så har vi med oss da 3D-designer Kasper, som bor i Oslo. Var det ikke så? Du bor i Oslo, ja? Helt riktig det. Jep, stemmer. Så hvis dere har noen spørsmål til han når det gjelder 3D-design og videre, så er det bare å fyre løs i chatten. Det er det som er litt meningen med å ha en snegjest. Så husk å skrive det, og du som nå da ser på YouTube, husk at du skulle ha vært her og spurt han om spørsmål. Det har vært bra. Men, jeg har da flere spørsmål, for jeg har jo mer av arbeidet. Vi har 2D-bilder jeg har lyst til å vise frem. Vi har da en 50-kaliber. Nok en gang, så er det litt sånn her, det er våpen basert på et eller annet. Men altså, den 50-kaliberen du har her da, jeg ser at for eksempel, jeg ser at, hva det heter, kolben der bak, er det noe som kommer ut av din fantasi, eller hvordan er fremgangen på denne våpenet? Det er jo, hva skal vi si, det er et bilde, altså det finnes jo mange forskjellige, man finner mange bilder på
YouTube, Google av en 50 kaliber. Så dette bildet er egentlig basert at jeg har sett på et bilde, så har jeg prøvd å lage en så lik som mulig da. Stemmer. Vi snakket litt om våpen nå. Jeg har bare lyst til å ta det siste bildet med det samme vi er så godt i gang. Som jeg synes det, altså for de som ikke vet, altså, sånn, å komposere et bilde på den måten som du har gjort her, synes jeg synes personlig, jeg har prøvd med på det 3D design i forskjellige, jeg har brukt 3DS Max, jeg har brukt Blender. Vi lar det ligge med det. Men jeg har hvertfall gjort det, og jeg vet at det som du har gjort her er fantastisk bra. Og her er det litt sånn en trondbasert sykkel. Ja. Og liksom, framgangen her nå da, hvordan, hva er tankegangen her? Er det sånn, jeg vil lage en trondsykkel, ta da, jeg prøver bare. For jeg synes det ser ut som at her har du prøvd å gjøre noe sånn som at person er en del av sykkelen, eller kan ikke du forklare litt nærmere hvordan du kom frem til det her? Jeg kan fortelle litt bak akkurat bildet her egentlig. Jeg satt og så den filmen, Troll. Det er en fantastisk film. Og jeg har alltid lyst til å kunne modellere noe. Og Troll-sykkelen for det første, den er ikke så veldig, veldig vanskelig å lage. Men den Troll-sykkelen er tilbake det vi snakket om litt i sted. Det er en blueprint. Det vil si en høyre sidevinkel av en tre... Hva skal jeg si? En basert en motorsykkel, hva skal jeg si på en måte da. Og... Jeg kunne jo bare lage en Tron-sykkel, men jeg synes det blir veldig kjedelig å bare lage det, så da tenkte jeg heller å lage en Tron-sykkel, sånn du da ser at det er fart, og det er party, og det er action, da. Og det er det egentlig basert fra filmen, at du kjører i en sånn der labyrint, på en måte. Ja, stemmer. Jeg ser at det er veldig fint at folk driver og spør spørsmål her, og vi kan jo bare starte egentlig med de som vi har klar her, for det første er jo da selvsagt litt åpenlyst, men altså, hvordan program er det du bruker når du lager 3D-design? Jo, altså mange som vet, at de fleste vet at jeg bruker da Cinema 4D, det er et såkalt, etter min følge, et såkalt lett versjon, men fortsatt vel for nybegynner og da litt høyere. Men blant annet du så på, på den, MK16, en våpen, jeg husker ikke hva den heter nå. Ja, HK416, ja. Det var det da. Den er laget faktisk i Maya faktisk. Det er Maya, ja. Ja, Maya, ja. Maya, ja. That's a tongue twister. Stemmer. Er det ikke noe sånt at Maya... Var det gratis? Nei, det er det kanskje ikke. Nei, det er Blender, faktisk. Det er Blender som er gratis, det er sånn det, ja. Så for de som har lyst til å starte med 3D-design, så kan det jo være en idé å se på det. Men ja, skal vi se her nå da. Hvordan headset du bruker, jeg vet ikke hvor det relatert det er, men det er jo et spørsmål. Hvordan headset bruker du når du driver på med 3D-design? Jeg tror ikke det er det de mener, men vi tar det som et sånt. Sånn. Om det er hva jeg bruker nå, eller normalt, nå bruker jeg sånn der billig headset som jeg kjøpte når jeg skulle til Tyrkia. PC min er ødelagt nå, så derfor har jeg ikke den gode headsetet. Men normalt når jeg sitter og gamer sånn, så bruker jeg Razer sin headset, som heter Tiamat 7,1, og jeg er veldig glad i Razer egentlig. Det er jeg stor fan selv. Jeg har en Razer Deathadder her, og så har jeg en Razer Deathadder på jobb, og på jobb så er det også en sånn Razer headset, sikkert sammen, så du har den 7-1. Mens at her hjemme så kjører Logitech headset. Så det er jo veldig forskjellig. Jeg har jo Razer det her tastaturet som jeg alle sammen sikkert har hørt at jeg får klikke litt igjen på. Det er black mekaniske... Ja, hva heter det? Black Widow. Deathadder og Black Widow. Woo! Oh yeah. Men altså, for de som har lyst til å komme i gang med 3D, Hvor mener du de burde starte? Men det som også jeg synes er litt viktigere å få med seg, det er hvor tror du det er realistisk for dem å forvente at de skal ende opp innenfor hvilket tidsperiode? Altså når kan man på en måte forvente at nå får de til, altså når får de til å lage et sånt her våpen som du har laget for eksempel? Ja, det er veldig mange grader på å lage noe i 3D, og det er mange lager bakgrunner og sånne ting. Det er da et bra steg, det er et lett steg, og et vanskelig steg, for det første. Eller det kan gå til vanskelig steg, hvis du skal formulere litt på en bedre måte. For det første, jeg kan si, altså, program, altså, jeg, altså, sånn som noen har fått meg, jeg er ikke så veldig glad i Rack, da, også i den duren, da. Og Cinema 4D og Maya, de er ekstreme dyre. De ligger på sånn 20.000 og 37.000 kroner, så de er dyre. Oi, ja. Så hvis du skal velt skaffe det lovlig, så er det Blender. Blender er fint, jeg har ikke brukt så mye, men Blender du kan gjøre veldig mye kult i Blender.
Cinema 4D og Maya liksom. Når det kommer til da mer hva du kan modellere, altså jo jo du kan så klart modellere, men jeg hadde ikke anbefalt sånn erfaring å begynne på et en sniper 50 kaliber. Altså du bygger opp via, nå husker jeg ikke helt hva det heter, men du bygger opp via streker, så du setter sammen et måte et skjelett da rundt, om skal du ha en bøy eller en kule som måtte vende seg, så må du da bygge skjelettet rundt da på en måte. Det tar litt tid, men så, og letteste måten, den beste måten hvis du absolutt har lyst til å prøve å bygge et våpen, prøv en på et håndpistol, sånne ting, det er veldig enkelt. Det er egentlig en god del av våpenet, har jo den oppe på toppen, og så har du da altså grepet. Det er ikke så veldig vanskelig å lage det, hvis du ønsker å lage noe sånne ting da. Bare for å komme i gang liksom. Ja, det er jo trening, du vil jo feile, du vil jo bli irritert, og for det, og det viktigste, du må ha tålmodighet, for det tar tid å lage noe sånt. Godt poeng, godt poeng. Ting tar tid, sånn er det bare. Men, ja, når vi nå snakker om ting som tar tid, jeg har funnet fram et spill som du for så vidt hadde litt erfaring med, som heter Dust and Elysentail, yes. That is an English title, alright. I hvert fall, det er da spillet som heter Dust, som nå da er blitt portert over til til PC. Og du hadde litt erfaring med det, forstår jeg? Sånn veldig, veldig lite. Jeg har prøvd det. Jeg har ikke spilt igjennom det, men jeg har prøvd veldig mye spill, og det er en av de spillene jeg har prøvd, på grunn av at sånne type spill, det er veldig kjekt å kunne ha sånne spill, for hvis du er lei av alt annet spill, så har du en hva heter det? Jeg husker ikke. 2D-platformer. Jeg har ikke spilt sånn, hva skal jeg si. Jeg har ikke erfaren, men jeg har spilt det. Jeg har spilt gjennom første og andre. Ellers har jeg ikke så veldig mye å si om det. Nei, ikke sant. Nei, for at poenget i hvert fall som jeg synes er imponerende med det her spillet her, det er det at hele spillet, vi ser jo traileren her nå, går, hele spillet er da laget av kun én person. Og de som har prøvd seg på å lage spill, altså la oss bare se på deg da for eksempel, som har laget 3D-modeller, laget fantastiske bilder og sånne ting, men du kan liksom ikke en døyt når det gjelder det å programmere. Fair enough. Men det er da man kanskje begynner å innse hvor utrolig vanskelig det er det som han kan her faktisk har gjort, som faktisk er da å lage et fullkomment spill som har fått sinnssykt bra kritikker, og han har laget alt selv, han har tegnet alt, han har kodet alt sånne ting, og det synes jeg i hvert fall er veldig imponerende da. Så det er artig. Jeg tenkte bare jeg skulle highlight det litt. Hvordan er dine altså du sier det at det å ha et spill som du kan spille sånn her litt sånn når man vil, som ofte er et litt sånn her casual spill sånn som det her da, hvordan er dine erfaringer med 2D-platformers? Har du noen favoritter innenfor den sjangeren for eksempel? Jeg har spilt, han heter Rayman, heter den, er ikke den heter det spillet? Jo, stemmer det. Det er jo en klassiker, jeg synes det er bra. Det er et spill jeg har spilt. Jeg vet ikke når det første kom ut, men jeg har spilt det siden jeg kan huske fra starten i hvert fall. Ja, ikke sant. Det er egentlig det, altså det er det mest spillet jeg har spilt mest hvis jeg kommer til, og jeg har spilt på 2D-spill, plattformspill da. Jeg har vært litt igjennom andre 2D-spill, men de er jo crap, så Rayman er det ene, de er favoritter. Hvis du ikke har prøvd det, så anbefaler jeg det, altså det er helt. Jeg fant jo på her om dagen at jeg skulle ta så last ned en sånn her DOS-emulator. Har du den erfaring med DOS-spill forresten? Nei, det har jeg aldri. Nei, de gode gamle DOS-spill, eller ja, det er jo så liksom når vi hadde Gameboy-eraen med Pokémon og alt sånt. Jeg synes 2D-spill av og til kan være sinnssykt artig å bare finne fram ifra gamle skuffer og prøve på nytt liksom. Det synes jeg i hvert fall er jævlig artig. Det er det. Skal vi se. Men når vi snakker om å finne fram tilbake til gamle ting, nå synes jeg det var flotte segway her nå. Jeg må si det. Fornøyd. Mirror's Edge 2 kommer. Ja. Hva man skal si om det? Første gang, altså de som har sagt at de spilte første versjon, de ble veldig kvalm, merket de, av denne first person viewen. Men du hadde vært borte i Mirror's Edge 2. Du har spilt det litt. Jeg har spilt det. Det var en av de første spillene jeg faktisk fikk. 360. Fikk på 360, ja. Ja, Xbox 360 faktisk. Det med svimmere, jeg følte ikke helt at jeg ble svimmel på, men jeg ble litt sånn, ja. Jeg ble litt sånn enforma da, i lengden, synes jeg da, når jeg har jo spilt gjennom hele det spillet, så.
Jeg synes storyen synes jeg, altså, det er jo freeven, på en måte hoppe litt på bygningen og hoppe litt sånn, være litt sånn ensida og hoppe på veggen og det, det er alltid, jeg har alltid lyst til å gjøre det i virkeligheten, men jeg kan jo ikke gjøre det, så derfor skaffer jeg egentlig spillet, og det er egentlig hovedsaken til en grunn til jeg hadde det spillet også. ser den. Nei, jeg og broderen, vi har jo vært veldig aktive innenfor parkourmiljøet, så det er jo det liksom hele spillet bare ser seg på da, og de har nå da i hvert fall fått release at Mirror's Edge 2 det blir å skje, og det var vel egentlig noe man bare ventet på. Det jeg på en måte sitter igjen med etter å ha spilt det spillet der, det er ikke storyen og alt det, ja det er liksom en ny måte å spille på, men jeg synes grafikken var egentlig, altså det var en sånn spesiell komposisjon av farger og veldig mye kvitt og sterke røde og gule farger. Jeg vet ikke hva du synes om det, du har jo litt peiling på det med 3D-design og komposisjon og sånne ting. Det var en litt spesiell måte å gjøre det på, var ikke det? Jo, altså de fokuserte veldig mye på altså, at forfølgelig er det ikke så veldig realistisk spill, det er det jo. Veldig skarpe farger, som du sier. Og jeg tror de fokuserte mer på måten du legger deg på en måte i spillet, skjønner. Altså, du kunne jo ta våpen og skyte helt fienden, det var jo, hvis du prøvde det, så var det jo helt på trynet dårlig. Bare den animation på den, da. Mm. Den regelmeste å hoppe og gli ned og gli under, altså, det er det jeg tror det har laget litt. Da tror jeg de har fokusert mest på akkurat hvordan rerun generelt fungerer, bare ikke helt realistisk på den nivåen. Nei, jeg er enig i det. Det var liksom, ting ble gjort litt sånn overdrevent, at det blir, det regner og skjærer underholdning da, og det tror jeg kanskje derfor at de gikk for den type grafikk da. Jeg vet ikke. Nei, jeg er litt spent på hva, altså jeg er spent også angående hvordan Mirror's Edge 2, om det blir nesten det samme, for det blir det nesten det samme, så kommer det dø hos meg. Så jeg håper det kommer noe nytt på det, men jeg er veldig, altså det er veldig mange, kan gå litt tilbake, jeg er veldig opptatt av grafikk, på grunn av at jeg driver LinkedIn, og jeg er veldig opptatt av at det skal se bra ut. Mm. Og et spill som ikke har så veldig bra kvalitet eller grafikk, så vil den dø litt hos meg. Det er litt negativt, men sånn er det bare. Ja. Nei, men det skjønner jeg jo. Det har vi jo på en måte jeg snakket om tidligere, at hvis det er gode gameplay, så liksom fungerer det for min del, men det er liksom det er jo lov å ha motsetninger, sånn sett. Ja. Så, ja, nei, altså gameplayen på det der, jeg er forstått igjen med det, at gameplayen er jo ikke, altså det er veldig repetitiv, som du sier, og det å ta opp en liksom glokke og skyte motstående, det var liksom ikke, det var ikke en case nesten. Så, det har levd litt igjen på at det skulle være fint og flott og alt sånne ting. Skal vi se. Ja, det første suksessfulle du noen gang har lagd, Kasper, da regner med at de mener innenfor 3D-design. Altså, hva var den første tingen du laget som du følte, det her var jeg fornøyd med? Det her var skikkelig bra. Ja, altså, den ble så klart, den ble nesten ferdig, men den ble ikke helt ferdig. Det tok meg 2 måneder å rendere det greia. Den jeg var veldig fornøyd med. Jaha. Det var en øy. Så var det vann rundt øyen, og så var det bølger som traff vannkanten, og så kom det da stigen opp. Veldig fint, men den var så klart ferdig. Det var bare at jeg fikk ikke renne den, for det tok over 2 måneder å renne det. Og det er en av tingene jeg har laget som var veldig, veldig perfekt, uten om at den var ferdig rennet da. Ja. Du har den våpenen, den HK-en, det er en av de fine. Det var veldig mange, mange. Veldig mange. Jeg har laget en, skal si, såkalt si, skal sjekke på lov, en måte en sånn strippedame, som det var litt sånn etterklemmen, men hang litt på sånn der, jeg vet, strippestang da. Den har jeg ikke lagt ut enda, men det må jeg si at det er den mest jeg laget, altså. Mm. Stemmer. Skal vi se nå, det er et spørsmål. Ja, det var noen tidligere som spurte om, vi må ta det først da, for de som ikke vet hva 3D er, altså innenfor 3D og sånt, rendering, hva er egentlig det? Du sier at rendringen tok 2 måneder, hva er det vi sier det egentlig? Hæ? Nå ble jeg ikke helt med, sorry. Det går bra. Du snakket om at rendringen tok 2 måneder, og det var noen i chatten som også spurte om hva var det lengste tiden du brukte på å render, men du kan ikke vite hva render egentlig er innenfor 3D-design eller generelt sett da. Så kan ikke du forklare litt, hva er egentlig det å render, hva det består av det? Jo, altså, si at du lager en cola-flaske for eksempel, så har du en måte, du har da en dårlig kvalitet av, på grunn av at du skal kunne rotere rundt og bevege litt i scenen, men ordet rending, det betyr at du da render fra det du laget til
final kvalitet som er da velt. Si at det skal ha cola som skal være så ekte som mulig, så blir den renne fra si at det, du ser masse firkanter til at det blir helt jevnt som du ser glass og sånne ting. Og renningen kan ta kjapt, og det kan ta veldig lang tid på grunn av det spørsmålet du har i scenen og hvor mye gel du har i scenen. Jeg har en motorsykkel som jeg lagde, som tok meg 2 timer å lage, og tok meg en å renne, på grunn av at det er så mye farger og detail på den, da. Og mer detail du har på det du lager, og realistisk du lager, det gjør at renningen tar lengre tid. Ok, stemmer. Så det er rett og slett prosesseringen av fra 3D-modell til bildet, for eksempel? Ja, ok, stemmer. Ja, så ut av spørsmålet, vil jeg da si at den øya der som du sa, det tok 2 måneder å render? Altså, hvordan er en renderingprosess da? Er det sånn at PC-en din står på i 2 måneder og driver bare pumpa ut, eller? Ja, på den tilfellet der, så sto den på 2 måneder i full. Altså, det var jo ikke et rent bilde, det var jo en annen, ja, på grunn av at bølgene traff fjell. Ah, ok, så det var en animasjon, og da må du render per bilde, ikke sant? Og så lage den, ja, samme. Ja, du render per frame, da. Ja. Du har 250 frame, det er sånn cirka 10 sekunder. Ja, just, stemmer. Ja. Ok, stemmer. Og den videoen, hvor lang var den da? Den var på cirka 10 sekunder. Og det tok 2 måneder. Ja, det er steinhardt, skjønner jeg. Det tok 2 måneder og sånne ting. Nå skal jeg gjøre noe litt lettere. Nå skal jeg begynne med å sette netter. Jeg kjører PC nummer 2 og kjører noe med nettet. Så kjører main til, altså main PC-en til å renne. Så det tar kanskje en time. Ja, så det gleder jeg meg til å prøve ut. Ok, så litt sånn her. Jeg kan bare relatere det til rendringer som blir gjort i UDK, Unreal Development Kit, hvor du kan sette opp det som kalles for en swarm. Ja. Som du da, rett og slett, du har flere PC-er da. Dette er vel det som de her store gutta boys, borte på Pixar for eksempel, de har jo søtt opp masse sånne PC-er i et sånt her nettverk, på en måte, som da tar seg av de forskjellige jobbene. Ja, de deler jo opp jobbene. De har jo forskjellige PC som for eksempel hjelper og deler opp jobben av en scene. Stemmer. Skal vi se. Ja, som sagt, hvis dere har flere spørsmål til Kasper etter hvert, så er det bare å spørre. Så skal vi sikkert få tid til å svare på det. En ting du hadde lyst til å prate om, som vi kan ta en liten titt på her nå da, det er da altså Terra. Du har jo vært uten PC en liten periode, men et spill som virker litt interessant, det er da Terra som en MMO. Kan ikke du forklare litt mer om den? Jo, altså Terra er det mange, altså blant annet på kanalen min så har du sett, jeg har spilt det og livestream. Terra er et MMO-spill, men det er ikke hvem som helst. Jeg er vant til å spille WoW, Warcraft, så har du da klikk på, altså jeg kaller det klikk på target, og så kan du da skyte spill, ikke sant? Mhm. Mens Terra har en helt annen combat-system. Det er på en måte du har en liten skjermen som du må aime deg på en måte, da. Det vil si at jeg kjører healer, så jeg må sikre inn da evelt med arter, da, hvis jeg skal heale. Så det er ikke sånn at jeg kan trykke på personen, og så går det automatisk til personen. Men Terra generelt, altså innenfor Terra, altså innenfor MMO, så er jeg veldig opptatt at det ikke skal være veldig kjedelig å levele. Det er, vet ikke, har du spilt MMO du, eller? Jeg har vært innom et par MMO, jeg har faktisk vært innom World of Warcraft i en måned, helt til jeg fant ut at jeg måtte betale for det, da gidder jeg ikke mer. Og så fant jeg, jeg har vært innom Fiesta, og det er vel de som er rene MMO, så jeg har vært innom, og jeg vet hva du mener, target, og så bare sette og spamme abilities, ja. Leveling, altså generelt, når jeg spiller, så noen, altså på WoW, ikke noe styrt med, men jeg synes leveling fra level 1 til høyeste level, det er gør kjedelig. Det er altså helt på tryn og kjedelig. På Terra så er det jo fra 1 til 60, og jeg kan si at jeg lo hele veien, altså det var også morsomt. Ok. Ja, det er altså ene gang så kan du møte sånne, så jeg kaller det en blanding av en løk, hund og en katt, det er en figur faktisk. En løk, hund og en katt? Ja, løk, hund og katt, det er en figur faktisk som løper ut, det er veldig morsomt. Ok. Jamen? Ja, til at jeg gikk i ørken så jeg en stein, så tenkte jeg, ja, la oss prøve å bare gå bort steinen, og så plutselig så forandret den store steinen til en svær steinmonster, altså. Ok, nice. Det er sånne små ting som gjør at, wow, dette er jo tøft. Så er det jo så klart det er raid, det er
som ikke vet hva dungeon er, det er altså group mission på en måte skal si da. Du må ha team for å kunne gjøre det her da. Litt sånne ting. Da har det kommet noe nytt nå mens jeg har vært borte uten PC. Det har kommet seg til teamans dungeon. Det er på en måte en raid, men det er gjort om til en dungeon. Det gleder jeg meg til å prøve da. Ok, stemmer. Bruker du også, altså når du spiller du alene, eller har du et crew du bruker å spille med, eller hvordan fungerer det? Nei, jeg, det er veldig kjedelig. Jeg spiller på NA, så jeg spiller på en USA sin service, og når jeg spiller så er det sånn 12-1 på en måte, så jeg spiller veldig mest for meg selv egentlig. Ok, fair enough. Er det et free to play, eller eventuelt hva det koster? Det var at du måtte kjøpe spillet og så betale måneden, men nå har det faktisk gjort det sånn. Og lasten er helt gratis, spillet er helt gratis. Helt gratis, det koster ingenting. Nice. Free to play med Terra der i hvert fall. Jeg synes det ser veldig interessant ut da. Kan ikke du fortelle litt om det? Er det noe sånn der, jeg vet bare fra World of Warcraft, som alle må, altså det er det man må sammenligne med. Hvordan er egentlig storyen der nå? Er det noe bra storyer? Er det noe, har du noe main characters du kan velge og så videre og så videre? Hvordan er det egentlig oppsett i Terra i forhold til, ja, sånn som World of Warcraft da, som veldig mange kjenner til? Ja, altså jeg kjører jo, noe sted prest enn altså storyen er egentlig, altså det er ikke så veldig, altså storyen har vært bedre, det er altså alltid sånn i sånne, det er alltid en snill side og en ond side, og den onde siden i dette spillet her tar over, jeg husker ikke helt hva hovedsiden heter her da, men i hvert fall den onde siden da tar over og prøver å bekjempe da, hovedbyen i Terra, og det er mer at de prøver å samle da, herrene sine da, for å utsette de onde monsterene. Det er egentlig Terra går ut på egentlig. Ok, stemmer. Ja, så det er jo sånn ongoing og sånne ting. Hvordan føler du egentlig at verdensstørrelsen er? For det er en ting som jeg så nylig en sånn video som demonstrerte hvor stort verden til Fuel egentlig er, et sånt bilspill som er på Steam nå for tiden. Det har vært der i mange år, men de har vært, i hvert fall verdensrekorden i største verden, altså gaming, virtuelle verden. Og de er jo da 16 ganger så stor som World of Warcraft sin verden. Så hvordan føler du at størrelsen på denne her verden, vi ser jo her i videoen, at han hopper frem og tilbake til et map. Men hvor stor er egentlig verden her i forhold til World of Warcraft, synes du? Hvis du skal sammenligne WoW og altså verden, så er det, altså verden på spillet er langt ifra like stort som sånne ting. Du sier hele mappet er kanskje en del. Og WoW liksom, så WoW er 10 ganger større enn den verden her, så det er ikke så veldig stor verden. Nei. Du kan liksom ikke, du har ikke noen flying mount her, så du har da teleportering i stedet da. Du blir teleportert enten via en drage eller engjøring for den skyld, så det er sånn du teleporterer til visse steder da. Ok, stemmer. Interessant. Det var et spørsmål om det kommer til å bli noen tutorials innenfor Cinema 4D på kanalen din. Du har jo sagt ja i chatten, men har du noen planer for eventuelle tutorials? Jeg har faktisk noen par planer når jeg får PC tilbake. Det ene var også blant annet 3D-design. Mange som har spurt meg om jeg ville lære hvordan for eksempel da, lage en UFO litt mer da, i høyere grad enn å bare lage en 3D-tekst da, eller logo for den skyld. Og så har jeg også tenkt å lage en tutorial på da, hvordan man bruker Photoshop, eller hvordan man bruker Photoshop, og hvordan jeg bruker den i det jeg lager. Da. Ja, stemmer. For at du bruker den da til for eksempel sånn som texturing da? Ja, texturing er sånne ting da. Ok, stemmer. Texturing, hva er det for de som ikke vet det da, for eksempel? Altså, si at jeg lager en, ta den sniperen for eksempel da, jeg lager den da i en basic farge, en grå farge da. Så da jeg tar et texture, altså, du kan vel bruke et bilde for eksempel, si at jeg hadde lyst på litt sånn metallaktig på den, så kan jeg da ta en bild, altså kopiere et bilde av sånn typisk metall, og så kan jeg da legge den på, og så på en måte blir det en tekstur på det jeg setter den på, så blir det en metallaktig. Hvis du ser på den der, så har du en, på en måte en, hva heter det, en brun farge. Det er en, ja, det er en, altså en tekstur som jeg har lagt på, en bilde som er fadet ut av. Ja, ok. Nice. Så texturing er liksom litt sånn skinning da, egentlig? Ja, det er mer enn bare å legge på bildet, og så
matcher du, setter du på bakgrunnen, altså matcher, altså, det er litt noen man innvikler med. Ja, ja, jeg skjønner. Veldig, veldig, veldig enkelt. Det tar ikke lang tid å lære, altså. Ja, skal vi ta oss og snakke litt om hva du egentlig produserer? Skal vi se, nå har jeg mestet YouTube-linken din. Er det youtube.com/... Hva det var for noe igjen? Det er akkurat samme på navnet, Deluxia 01, bare med tre tall i stedet for et e-tall. Deluxia 3? Det, no, no. 3 blir det. Skal vi se, den der? Mens du finner, skriver riktig til meg, så er det noen som har spurt deg om hva er den lengste renderingen du har fullført? Du snakket om den som tok 2 måneder som du på en måte strengt at du ikke fikk ferdig. Men den lengste renderingen som du fikk fullført? Det er lengst, altså det er 14 timer. 14 timer? Ja, og den har jeg faktisk på kanalen min. Just det, det er en som linker faktisk i kanalen min. Det går på, blant annet kanalen min, så har du for eksempel en trekant. Så har du en ball som går i rypene. Den er synka mot musikken. Bare den lille snutten der tok meg 14 timer. Skal jeg prøve å finne den så vi kan ta oss og vise den til folk, men hvor er den nå? Deluxia intro? Er det den? Nei. Det kan gå, det kan. How to make a cool D in Cinema 4D. Så her, vet du, her har, hvis dere er inn på kanalene, så kan dere finne ut litt forskjellig i hvert fall. Ja. Du har jo blitt litt kjent for å lage en god del introer til de på YouTube-community også. Ja, jeg begynte jo. Jeg er litt opp og ned, altså. Jeg lagde veldig mye intro gratis. Mye før. Jeg har ikke noe mot å lage ting gratis, men sitte og renne opp til 14 timer og få ingenting, det. Så, men, så jeg lager jo intro og det folk ønsker, hvis folk spør. Og jeg er veldig hyggelig, altså. Det er mange ganger jeg sier ja, det er greit. Of course, jeg lager gratis, liksom. Det er ikke farlig å spørre hvis du ikke har penger, liksom. Nei, det er jo liksom, det tar jo litt mye, det tar jo veldig lang tid også, for så vidt. Ja. Det er veldig mye, veldig lang tid. Skal vi se her. Vi kan jo ta oss og se litt på noe av det jobben du har gjort. Her har vi da altså en intro til Norwegian Gaming med Emil. Ja. Kan du ikke, altså når du lager noe, altså komposerer noe sånn her. Vi skal ta oss og se den først, og så kan vi ta, skal ta noen spørsmål med deg etterpå her. Altså, den komposisjonen der er jo helt insane, spør du meg da. Det er en veldig, veldig kort snutt på bare 10 sekunder, som du sier, men altså, det er veldig mange elementer som får å snur frem og tilbake, og litt sånn her. Altså, kan du forklare, hvordan er egentlig tankegangen med, når du skal lage en intro som det der da, for eksempel? Oi, nå tok jeg på feil video. Ja, det skal jeg si. Altså, hovedsakelig den introen er jo basert på Transformers intro, for det som har sett den, at navnet måtte går inn som en rob, også masse deler, men liksom fancy lyder og sånne ting. Mm. Det er mest enkelt at teksten er, så selve teksten er da, som jeg sier, breaked up, altså knust, og animinert, altså hva heter det, keyframer, hver del, altså ikke hver del, men hver part du ønsker, da. Så når du kommer til da, der du har lyst til å ha den fullstendig, så bare du keyframer hele veien til du da får den bevegelsen, da. Ja, og så får jeg sånne ideer, så det er, ja. Når jeg lager noe, en intro for eksempel, så er jeg veldig, det skal se bra ut, det skal ha en fin kvalitet, og så skal det ikke være sånn at, oi, jeg har sett den før, altså, det er noen som har sett den før, men altså, mange av de introene jeg lager er veldig mye forskjellig. Kanskje noe er samme farge, men det er jo, jeg får beskrivelse velt da, av den jeg lager til, og så blir det det de har lyst til da, sånn. Stemmer. Vi kan ta en titt på en annen intro du har laget, når vi nå er så godt i gang. Ja. Her, nå har jeg da funnet frem til Whistled sin intro. Så vi tar oss og ser på hvordan det ser ut. Den er da 11 sekunder. Skal vi se. Og det synes jeg, det er liksom en helt andre side av skalaen igjen da, spør du meg da. Jeg vet ikke hva du tenker. Altså liksom, i en av din forrige, da har du en god idé om at det er Transformers du vil ha. Du vil at det skal break ihop en, og skal være sånn, men så det her er veldig,
annen type? Er det var det hovedsakelig han Whistle som ønsket det, eller hvordan er tankegangen her? Jo, tanken bak den er for først veldig enkel, men den er mer basert for da, folk som spiller golf duty og montage. Sånn at de kan redigere på med motion track og kanskje litt mer color collection, han får litt mer wow. Den er veldig grunnbasert fordi han ville ha den sånn. Men det er da mer at han sa til meg at han skulle redigere den og sånne ting, men han har ikke gjort det og sånne ting, så det ble at jeg måtte legge for color collection. Men type sånne enkelt sånne der, det er mest for å få folk som driver med montage og sånne ting, fordi de vil ha veldig sånn simpel på en måte, men tøft da, men ikke sånn veldig sånn. Ja, skal si det. Min fordel, jeg liker å ha litt spennende i scenen, men mange sånne folk som driver med montasje vil ikke ha måte sånn som jeg lager, men det er ikke jeg som bestemmer, jeg er jo de som jeg vel skal ha som bestemmer, ikke sant? Ja, stemmer. Nei, det er jo veldig mye sånne montasjer og sånne ting på YouTube. Du har laget litt sånn her litt sånn her gameplay og sånne ting som du har vist tidligere, men du streamer en god del også, gjør du ikke det? Dermed så har i hvert fall jeg fått med meg at du har streamet en del Flight Simulator. Ja, det går litt opp ned, men ja, jeg har faktisk tenkt å begynne å streame hver eneste dag, faktisk. Ja, det synes jeg er veldig interessant, for det spillet der, det har jeg aldri giddet å spille selv, for jeg får det ikke til. Men du har installert en masse mods og litt sånn, kan ikke du fortelle litt sånn hvordan er egentlig du spiller Flight Simulator, for jeg synes det er veldig interessant, faktisk. Jo, Flight Simulator er jo et flyspill, og du må være litt flyinteressert for å kunne spille. Jeg er ekstremt flyinteressert. Så som jeg sa litt tid, jeg er litt også opptatt at det skal være realistisk, så derfor har jeg lastet inn en add-on på over 100 gig på ja. Flyspillet. Nice. Men hovedsakelig så prøver jeg å kjøre så realistisk som mye hva faktisk cockpiten eller piloten gjør før passasjeren gjør. Og som det jeg ser i bakgrunnen regner med, så har du da, dette er før da passasjeren kommer ombord, og det er noe som heter call and dark, det vil si at det hele flyet er helt svart. Det er da passasjeret, hvordan du starter den opp, hvordan du ser navigeringen, hvordan du tar opp ruten din, og videre frem til du er opp til luften, og tilbake til der du da destination-approachen da, sånn her flyplassen du skal lande på da. Jeg satt og så på det en gang, jeg tror du streamet faktisk en dag, jeg var på jobb av alle ting, men det var ikke det. Da satt jeg og så på, og da, du har sånn, for det første så har du sånn voice activation, så du kan gi kommandoer via at du prater, ikke sant? Jo, helt riktig. Ja, stemmer, så du kan liksom, du sier liksom, hva faen, det ene ting du bruker å bestille kaffe til han, Emil. Det synes jeg er litt nice. One coffee, please. Og så går de inn i det der. Men, ja, altså, det er jo veldig geeky. Det er det, altså. Det er sånn som tilbake til det vårt voice-program her, av FS Crew, som er de som har laget den. Altså, en av mine favorittmåter i det flyet er at du har noe som heter pushback, det er at du ber om bilen å dytte fly bak, da. Da har du da, du kan si da, cockpit to the ground, så we are ready to push back engine start. Og da vil du si i bilen at vi er klare til å bli dyttet ut, og vi er klare til å starte begge motorene. Så det er veldig, veldig morsomt. Det blir jo veldig, veldig realistisk, veldig, veldig fort. Ja, altså, du kan, altså, det er realistisk å fly. Du kan gå litt inn på det. Dette er et fly, som er da en Boeing. Jeg er veldig glad i Boeing. Det er en 747, det er 800 faktisk. De 800 kjører oftest fra Gardermoen, Sverige, Sverige og Vidange, Bergen. Skal du ha litt større fly, så kommer det litt opp med til 900. Du har jo 600. Men dette flyet her, som er fra PMG, det er det mest realistiske flyet. Jeg tror det er 95 av en realistisk av en ekte fly, da. Aha! Det er nice. Og liksom alle de dupsa ditt som man ser her nå, er det ting man kan trykke på, eller? Alt du kan se deg kan trykke på. Wow. Nice. Men da blir det jo naturlig å spørre som Norway's Twitch sier her nå, da, som er et godt poeng. Altså, hva er din yndlingsflyplass da, når vi nå er inne på Flight Simulator? Ja. Sånn, jeg er veldig glad, jeg vet ikke hvorfor, men jeg er veldig glad i Arlanda. Det er flyplass i Stockholm. Det er riktig, bare.
Ja, jeg flyr veldig mye fra Arlanda til Gardermoen, og så Gardermoen til Stavanger, eller til Bergen. Nei, jeg sier til Trondheim, men det er Arlanda er det beste. Og det er egentlig en grunn til hvorfor, det er en grunn hvorfor jeg liker den flyplassen. Ja. Det er fordi jeg har en fantastisk add-on til flyplassene. Det er jo... Når du sier at du flyr sånn 12, 11 på den kvelden, da, så har det mørkt, og innlandinglyset på de flyplassene, det er helt... Nice. Nei, for jeg var innom det her med at du satt og spilte en dag jeg var på jobb, og da la jeg merke til at du brukte fra det her som vi ser den viewen vi her nå, ser nå, så tror du brukte en halvtime sånn sånn IRL liksom, in real time. Du brukte en halvtime før du i det hele tatt starta å fly. Ja, altså FSX er altså for det første, FSX det er real time. Altså flyr fra Gardermoen til Sverige, da, så tar det ca. 30-40 minutter å fly dit, og det er det det gjør i virkeligheten. Så jeg tenkte å ta faktisk en lengre sti fra København til Thailand, og det tar 14 timer, så det er det. Nice. Så du liksom har lyst til å faktisk gjøre det her real time, da? Ja, altså kjører du i samme fart som du skal og følger det du skal gjøre, så tar du return. Nice. Jeg vet ikke om du så på videoen at du så hodet sånt beveget seg, så du det? Altså kameraet beveget sånn spesielt, så du Jo, ja. det? Ja, Det så ser jeg hvem. er for at du ferder litt mye frem og tilbake her, ja. Ja, det er fordi du har noe så du kan se hvem. Det er en track IR, sånn det heter. Det er en hodesensor, en sensor som da oppfatter bevegelsen jeg gjør med hodet mitt. Dette er selve devicen, som er kameratrackeren. Og så har du den lille dingsen jeg da ofte setter ved hodet mitt, som er da mottakeren, som er sensoren. Det ser sånn ut. Og siden jeg da reiser meg, så reiser jeg meg på en måte opp i flyet. Hvis jeg da altså beveger litt på sidelengs, og alle bevegelsene jeg gjør, vil da den oppfatte. Og da får jeg en måte en realistisk måte at jeg sitter i cockpiten nå. Det er nice, det er nice. Men kjører du bare én skjerm, eller har du sånne multiscreen setup? For det har jeg sett mange har. Det er støtte for multiscreen, ikke det? Sånn at du kan ha sånne her tre skjermer og sånne ting, så du får sånn skikkelig. Riktig, jeg tror han har støtt opp til fire. Jeg bruker ikke multi på å fly, men jeg bruker flere skjermer, fordi jeg har masse andre på skjerm som gir meg litt mer informasjon om da, SID og STAR, da. For kanskje ikke dere som vet hva SID og STAR er. STAR-en med SID-en er da fra flyplassen, og fra det flyplassen er, Ja. og ut, og nei, SID er fra flyplassen du skal lette fra, og STAR-en er da inn til flyplassen du skal fly, da. Så det er sånn sitt og start til slutt, da. Ok, nice. Det her er noe du virkelig brenner for, da, egentlig. Jeg trodde det bare var sånne tilfeldige greier som du egentlig bare hadde for at PC-en ikke fungerte. Men det er jo et bra spill, da, sånn sett. Altså, jeg trodde aldri, for å si sånn da, før at jeg så streamen din, så trodde jeg aldri at jeg skulle synes at Flight Simulator var artig. Men det er liksom på en av videoene jeg har sett her nå. Vi ser jo bare nå når vi sitter 10 minutter og sett, og det her er det vi har sett av videoen din. Du har ennå ikke letta, liksom. Men det er litt Nei. artig å sitte og følge med på likevel. Jeg vet ikke helt hvorfor. Hva du tror? Altså, jeg har hatt veldig mange opp og ned på Simon som syns det er kjedelig og hva sier det seg for. Det er der moroa, altså det er der jeg syns sjarmen er. Moroa er å sitte og så bare få starte å fly. Det tar 30 minutter forresten å starte det flyet, så det tar litt tid. Men jeg syns det er bare for å bare bruke 30 minutter ved å starte opp flyet, jeg syns det er. Det er sånn som jeg er ganske nerd, så jeg kan vise igjen. Jeg har en bok her. Her er flyet, faktisk. Denne boken har jeg kjøpt. Skal jeg bare bla litt, så skal du få se. Ja, et ekte medlem av Nerdgata, vil jeg si, ass. Dette Se på her. er en bok fra en, altså jeg vet ikke hvor mange sider, men det er 100% guide, og den boken kan jeg utgi. Kan denne boken her, så kan du navigere hele flyet, og du kan faktisk også kunne navigere et ekte Boeing-fly også, for dette er veldig deep. Du lærer deg hvordan datasystemet, du lærer til og med hvordan flyet reagerer, sånne ting. Jeg kan vise en annen ting. Jeg kan Ja. vise deg hvordan innlandingen funker også. Ja, ok, let's see her. Altså, det er så, hvordan lander et fly? Så etter dere har sett det her, folkens, så kan dere da altså lande et fly. Bare send klager til Casper hvis dere er. Det synes jeg er nice. For han har tross alt spilt Flight Simulator X, i hvert fall 10 ganger. Så det her er en sikker kilde, med andre ord. Og vi ser han blar intenst. Å, der er live. Det er live, Casper.
Åh, blir nervøs. Hva er det her? Åh, det var fancy. Åh, neste. Oi, oi, oi. Yes, velkommen til Nærgata, hvor vi har Jasta som blar gjennom bøker. Indeed. Jeg fant den ikke direkte, men du har, så ser jeg, så har ja, Lux. Den lille lange streken her, det er noe som heter ILS. ILS er en lettere måte å si en GPS, som da fly fanger opp. Og er du inne på ILS-en, så kan du faktisk lande flyet uten å gjøre en dritt, hvis du ønsker det også. Men dette er, jeg fant ikke nøyaktig hva jeg lette ut, men her oppe så har du en måte nedstigningen. Så er det veldig mye, du lærer veldig mye. Ja, det er sykt da. Det er utrolig hvor mye kan man lære av sånne type av spill nå for tiden. Hva vi har for det her da? Nei, nå ser jeg ikke det. Det er waypointer. Det er veldig, veldig waypoint fra A til Å, liksom. Det er... Altså, det er, rute? Det er måte, ja, det er på en måte en GPS, liksom. Du skal til et sted, så har du waypointet. Det er et fly følge, liksom. For det er store satellitter og små... Ikke satellitter, men ender som er faktisk plassert rundt i verden, som er en waypoint. Så det er ikke så mange som vet. Må vet dere det. Så vet vi det. Og vet dere, nok om nerdet det, det var så nerdet det ikke gav det å bli, tror jeg. Du, jeg synes det var jækla bra, jeg. Jeg synes det var klart det fint. Folk har jo spurt om hvordan Simen er igjen. Jeg tenkte vi skulle ta, før vi tar avsluttet her, Kasper. Jeg må si for det første tusen takk for at du gidder å dele med oss hvordan vi flyger et fly. Så da slapper jeg å fly med Norwegian eller SAS neste gang. Flyr du med Nerd Airlines, powered by Dulixio, ja. Men skal vi se her nå da, skal vi se om at vi finner ut hvor han der broren min er henne. Skal vi se, få han opp her, sånn, og så må jeg sikkert skrive deg opp. Skal vi se. Skal vi se. Hei! Hei du! Åja. Hvem jeg snakker med nå? Hvem du snakker med? Åh, der er det, ok, du hørtes ut som faen i ditt øyeblikk. Nei, men jeg heter Favre, så kan jeg ha hørt han også. Ja, det er godt mulig, det er godt mulig. Yes, da har vi det altså live ifra Morana, tipper jeg, er det så? Åja, are we on the air? This is London calling, yes, yes, hello, hello. Yes, okay. No way, depois. No way, depois, si, si, indeed. Nei, hva det går? Vi har tatt med oss en gjest i dag som heter Kasper på sendingen. Han har vært veldig flink å snakke om litt 3D-design. Kanskje du ville vite av det? Ja, det er fint. Hvor du befinner deg henne i verden nå, du? Nå er jeg på Morana. På Morana, selve Morana. Skal vi se om at vi klarer å vise alle sammen hvor du er, så kan vi få folk til å stalk deg. Skal vi se her. Hvis vi tar og zoomer inn... Skal vi se. Hva heter det dere er nå? Okay. Hva det heter der, dere? Sånn type adresse, liksom? Skal vi se, her er han. Her er han Simen akkurat nå. Så hvis vi nå tar oss, hvis vi tar oss og spør du ut her nå, er det, spør du ut faktisk. Zoom ut. Dung, dung. Sånn, Simen er der nede. Han er på den lille dotten der. Og du har da planer om å kjøre, hva det er så? Ja. Ned til Oslo, her nede. Ja, ja. Og etter, Simen, etter du har gjort det, hva du skal gjøre da? Nå skal jeg kjøre tilbake nå. Da skal du kjøre tilbake, ja. Det er fint, det er en god plan. Og etter du har gjort det da, hva er det du skal gjøre da? Etter du har kjørt tilbake igjen til Tromsø, eller til Morana, hva er det du skal gjøre da? Da skal jeg vente litt, og så skal jeg kjøre ned til Oslo igjen. Å, kjøre ned til Oslo, ok, ja, fint. Hvor lang tid har du tenkt å bruke på det her? Det er sånn praktisk løsning. Ja, kjempepraktisk, fint. Så hvis noen lurer da, så er han Simen, vi befinner oss her nede, alle sammen som kjenner meg, vi befinner oss her nede, for så vidt Kasper også her nede, mens han Simen er altså der oppe. Så det er fint. Nei, så da regner vi med at du er tilbake neste sending, altså? Ja, det får vi kanskje opp. Får vi kanskje opp? Det får vi ikke helt det, jo. Godt spørsmål. Godt spørsmål. Det kommer litt an på. Okay. Det er faktisk mye mulig altså, at man ikke er tilbake til det. Ok. Ja. Da må vi kanskje ta med oss Kasper neste gang. Kasper, er du klar for å være med neste søndag hvis han Simen ikke er til stede? Nei, jeg er klar, jeg. Ja, det er fint. Han er klar. Det høres veldig bra ut. Simen, da har vi funnet en erstatter for deg. Vi tenkte vi egentlig bare skulle høre hvor du var i løpet. Ja. Ja. Så fint. Så fint er det. Jeg vet at du vet hva jeg må ta. Ja, det er godt.
Nei, men da kan du jo få lov til å si god hei for dagens sending, Simen. Vær så god. Ok, god hei. God hei. Så vil jeg bare, før vi tar en avslutt, så vil jeg bare takke deg noen gang, Kasper, for at du gidder å være med og dele dine erfaringer rundt Flight Simulator og 3D. Takk for at du kom. Ja, bare hyggelig å være her. Det er fint, det er fint. Yes, de som nå har både nye og gamle som med oss i chatten her, husk at dere kan følge oss på Facebook. Og hvis vi skal ha tak i noe content ifra Deluxio på YouTube, som også er en it's a thing, så har jeg da pastet inn linken til de der. Du kan jo prøve å si det til de som ser på. Det er altså D3LUXIA01. Veldig enkelt, synes jeg. Det var et godt valg av navn der, Kasper. Nei, altså, Deluxe 01. Nei, altså grunnen, jeg har blitt hacket, ikke, så det er min nye account. Det er okay. Tretan, ikke sant? Faktisk. Faktisk. Nice. Ja, noen bruker tid på det også, da. Så. Noen bruker tid på det. Jep, jeg skal ta, for de som har lyst til å se mer av meg, hvem sikkert vil det. Kanskje jeg skal ta oss og streame litt etterpå, kanskje Deluxe å streame litt av han også. Edge, har du noen planer for kvelden? Nei, jeg skal sitte og se på streamen. Jeg har jo ikke PC, ikke da, så jeg skal sitte som stream. Så ja, okay. Det blir nok å se på deg. Ja, men det er kult. Det er fint. Fine greier. Hvis dere har lyst til å se mer av Deluxe, som jeg sa, så skal det være link i description til de som ser på YouTube. Og vi har snakket om han på Facebooken vår også. Facebook.com/Nergata. Og Nergata.com er også nå veldig oppdatert. Så har dere lyst til å få med dere det siste og nye derifra, så kan dere også gjøre det der. Hvor vi har vår nettshop, og hvor vi nylig har gått samarbeid med NGTV, som jeg er veldig stolt av. Så ja, jeg tror det var det vi hadde. Jeg tror jeg må si nok en gang takk til alle sammen som så på. Husk å følge oss, og så ses vi på neste søndag. Vi prates, Kasper. Ha det bra. Ja, det gjør vi. Ha det. Hei.